blir det årets høydepunkt med totalt kaos. Så du har virkelig noe å glede deg til. Jeg kom inn til Kragerø i dag tidlig med seilbåten og la meg ute på noen. Og det viser seg at de veldig gjerne kunne ta seg med meg med i båten. Så jeg fikk deres båtplass, og de har nå tatt meg med. Og nå lover de kaos. Så vi får se hvordan Kragerø Kongregata er. Jeg visste ikke om den der kanonen, det skal jeg ærlig si. Oi, det gikk på grunn. Det gikk på. Ja, da var det opplevd. Da seiler de vekk. De skal videre, og jeg skal gå og ta en prat med noen av deltakerne. Og hvem er dere? Kragerø Barbie Girls. Og går dere for noe spesiell pris, eller? Ja. Kostyme, ja. Nei, men det er veldig bra. Tusen hjertelig takk. Gratulerer! Han begynner å bli vant. Gratulerer! Gi klem! Du skal ha klem! Ja, det er ikke så... Gratulerer! Og så er vi over til... Hvordan er du fornøyd med årets arrangement? Årets arrangement har gått helt smertefritt, og jeg er veldig fornøyd. Vi er heldige med været. Det har vært godt oppmøte, både på deltakerbåter, masse folk i båtene, og du ser, vi var i hvert fall helt stappfull.
tilskuerbåter ute har vært helt over all forventning. Mm. Og heldigvis ingen skader, ingen båter som har gått i stykker, ingen knekte armer eller bein. Nei. Og som du ser, stemningen er jo knallgod, og venter jeg at snart, folk snart begynner å bade. Ja, men vi ser noen bader i bakgrunnen her allerede. Og Blindtarmen er jo ikke et yndet sted å bade til det daglige, men akkurat i dag så bader folk. Så det er gøy. Ja, nei, det er ikke noe mer å si enn fantastisk arrangement. Takk for det. Yes, takk.